Unnskyld, går bussen til sentrum herfra? Unnskyld, går bussen til sentrum herfra? Ja, buss nummer 5 går til sentrum. Ja, buss nummer 5 går til sentrum. Hvor ofte kommer bussen? Hvor ofte kommer bussen? Den kommer hvert 10. minutt. Den kommer hvert 10. minutt. Når kommer neste buss? Når kommer neste buss? Om 5 minutter. Om 5 minutter. Takk skal du ha. Hvor lang tid tar det? Takk skal du ha. Hvor lang tid tar det? Det tar omtrent 20 minutter. Det tar omtrent 20 minutter. Må jeg bytte buss? Må jeg bytte buss? Nei, det er direkte. Nei, det er direkte. Perfekt. Hvor mye koster billetten? Perfekt. Hvor mye koster billetten? Den koster 40 kroner. Den koster 40 kroner. Hei, jeg leter etter toget til Oslo. Hei, jeg leter etter toget til Oslo. Hvilket tog vil du ta? Hvilket tog vil du ta? Jeg vet ikke. Når går det neste toget? Jeg vet ikke. Når går det neste toget? Det går 3:00. Det går 3:00. Er det for sent? Går det et tidligere tog? Er det for sent? Går det et tidligere tog? Ja, 2:15. Ja, 2:15. Hvor lang tid tar reisen? Hvor lang tid tar reisen? Det tar 4 timer. Det tar 4 timer. Må jeg kjøpe billett nå? Må jeg kjøpe billett nå? Ja, du kan kjøpe den her. Ja, du kan kjøpe den her. Takk. Hvilken plattform er det? Takk. Hvilken plattform er det? Plattform nummer 6. Plattform nummer 6. Unnskyld, går denne bussen til universitetet? Unnskyld, går denne bussen til universitetet? Nei, denne går til flyplassen. Nei, denne går til flyplassen. Å nei, hvilken buss går til universitetet? Å nei, hvilken buss går til universitetet? Buss nummer 8. Buss nummer 8. Hvor kan jeg finne den? Hvor kan jeg finne den? Ved neste holdeplass. Ved neste holdeplass. Hvor langt er det? Hvor langt er det? Det er bare 5 minutter. Det er bare 5 minutter. Tusen takk for hjelpen. Tusen takk for hjelpen. Vær så god, ha en fin dag. Vær så god, ha en fin dag. Du også. Du også. Lykke til. Lykke til. Unnskyld, kan du hjelpe meg? Unnskyld, kan du hjelpe meg? Ja, selvfølgelig. Hva trenger du? Ja, selvfølgelig. Hva trenger du? Jeg forstår ikke billettautomaten. Jeg forstår ikke billettautomaten. Hvor skal du reise? Hvor skal du reise? Jeg skal til Bergen. Jeg skal til Bergen. Trykk på Bergen her. Trykk på Bergen her. Ok, og så? Ok, og så? Velg enkeltbillett eller retur. Velg enkeltbillett eller retur. Jeg vil ha retur. Jeg vil ha retur. Da trykker du her. Da trykker du her. Takk. Hvor betaler jeg? Takk. Hvor betaler jeg? Du kan bruke kort her. Du kan bruke kort her. Er trikken forsinket i dag?
Er trikken forsinket i dag? Ja, den er 10 minutter forsinket. Ja, den er 10 minutter forsinket. Det er irriterende. Det er irriterende. Ja, jeg er enig. Ja, jeg er enig. Kommer den snart? Kommer den snart? Jeg håper det. Jeg håper det. Jeg må være på jobb 9:00. Jeg må være på jobb 9:00. Jeg også. Hvor jobber du? Jeg også. Hvor jobber du? Jeg jobber i sentrum. Jeg jobber i sentrum. Å, jeg ser trikken nå. Å, jeg ser trikken nå. Endelig, takk Gud. Endelig, takk Gud. Kom, vi må skynde oss. Kom, vi må skynde oss. Når går ferjen til øya? Når går ferjen til øya? Den går hver time. Den går hver time. Går den også på søndager? Går den også på søndager? Ja, men bare 3 ganger. Ja, men bare 3 ganger. Klokken når? Klokken når? 10, 2 og 6. 10, 2 og 6. Hvor lenge tar overfarten? Hvor lenge tar overfarten? Den tar 30 minutter. Den tar 30 minutter. Må jeg bestille plass? Må jeg bestille plass? Nei, det er ikke nødvendig. Nei, det er ikke nødvendig. Bra! Hvor kjøper jeg billett? Bra! Hvor kjøper jeg billett? Der borte, ved kassen. Der borte, ved kassen. Hvilken linje går til sentrum? Hvilken linje går til sentrum? Den røde linjen går dit. Den røde linjen går dit. Hvor finner jeg den røde linjen? Hvor finner jeg den røde linjen? På plattform 2. På plattform 2. Er det her? Er det her? Nei, 1 etasje ned. Nei, 1 etasje ned. Takk, må jeg skifte linje? Takk, må jeg skifte linje? Nei, det er direkte. Nei, det er direkte. Perfekt. Hvor mange stopp er det? Perfekt. Hvor mange stopp er det? Det er 6 stopp. Det er 6 stopp. Takk for hjelpen. Takk for hjelpen. Ingen problem. Ingen problem. Jeg vil kjøpe et månedskort. Jeg vil kjøpe et månedskort. For hvilke soner? For hvilke soner? Hva betyr det? Hva betyr det? Hvor skal du reise? Hvor skal du reise? Mellom hjem og skole. Mellom hjem og skole. Da trenger du sone 1 og 2. Da trenger du sone 1 og 2. Hvor mye koster det? Hvor mye koster det? Det koster 600 kroner. Det koster 600 kroner. Kan jeg bruke det på bussen også? Kan jeg bruke det på bussen også? Ja, på alle busser og trikker. Ja, på alle busser og trikker. Flott, jeg tar det. Flott, jeg tar det. Vær så god, her er kortet ditt. Vær så god, her er kortet ditt. Går det busser sent på kvelden? Går det busser sent på kvelden? Ja, nattbussen går til klokken 2. Ja, nattbussen går til klokken 2. Hvilke linjer går?
Hvilke linjer går? Linje N1 og N2. Linje N1 og N2. Hvor ofte kommer de? Hvor ofte kommer de? Hver halve time. Hver halve time. Koster de mer enn vanlige busser? Koster de mer enn vanlige busser? Ja, litt mer. Ja, litt mer. Hvor mye? Hvor mye? 50 kroner. 50 kroner. Det er greit. Hvor er holdeplassen? Det er greit. Hvor er holdeplassen? Ved rådhuset. Ved rådhuset. Unnskyld, hvor er toget til Trondheim? Unnskyld, hvor er toget til Trondheim? Det toget er kansellert. Det toget er kansellert. Hva? Hvorfor? Hva? Hvorfor? Det er problemer med sporet. Det er problemer med sporet. Når går neste tog? Når går neste tog? Om 2 timer. Om 2 timer. Det er for lenge. Det er for lenge. Du kan ta bussen isteden. Du kan ta bussen isteden. Hvor lenge tar bussen? Hvor lenge tar bussen? Den tar 5 timer. Den tar 5 timer. Det er ikke bra. Det er ikke bra. Beklager, det er ingen andre alternativer. Jeg forstår. Beklager, det er ingen andre alternativer. Jeg forstår ikke sonesystemet. Jeg forstår ikke sonesystemet. Det er enkelt. Hvor skal du? Det er enkelt. Hvor skal du? Til flyplassen. Til flyplassen. Det er i sone 3. Det er i sone 3. Hvor er vi nå? Hvor er vi nå? Vi er i sone 1. Vi er i sone 1. Så jeg trenger 3 soner? Så jeg trenger 3 soner? Nei, sone 1 til 3. Nei, sone 1 til 3. Hva er forskjellen? Hva er forskjellen? Du betaler for 3 soner. Du betaler for 3 soner. Å, nå forstår jeg. Å, nå forstår jeg. Bra, det koster 80 kroner. Bra, det koster 80 kroner. Er dette plattform 4? Er dette plattform 4? Nei, dette er plattform 5. Nei, dette er plattform 5. Hvor er plattform 4? Hvor er plattform 4? På andre siden. På andre siden. Må jeg gå utover? Må jeg gå utover? Nei, gå gjennom tunnelen. Nei, gå gjennom tunnelen. Hvor er tunnelen? Hvor er tunnelen? Der borte, ved skiltene. Der borte, ved skiltene. Takk. Når går toget mitt? Takk. Når går toget mitt? Om 3 minutter. Om 3 minutter. Å nei, jeg må løpe. Å nei, jeg må løpe. Ja, skynd deg. Ja, skynd deg. Har dere rabatt for pensjonister? Har dere rabatt for pensjonister? Ja, 50% rabatt. Ja, 50% rabatt. Det er bra. Hva trenger jeg? Det er bra. Hva trenger jeg? Du trenger pensjonistbevis. Du trenger pensjonistbevis. Jeg har det her. Jeg har det her.
Perfekt. Hvor skal du reise? Perfekt. Hvor skal du reise? Til Stavanger. Til Stavanger. Enkeltbillett eller retur? Enkeltbillett eller retur? Retur, takk. Retur, takk. Det blir 200 kroner. Det blir 200 kroner. Kan jeg betale med kort? Kan jeg betale med kort? Ja, selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Hva er forskjellen mellom ekspresstoget og lokaltoget? Hva er forskjellen mellom ekspresstoget og lokaltoget? Ekspresstoget er raskere. Ekspresstoget er raskere. Hvor mye raskere? Hvor mye raskere? Det tar 1 time mindre. Det tar 1 time mindre. Koster det mer? Koster det mer? Ja, 100 kroner mer. Ja, 100 kroner mer. Stopper ekspresstoget på Drammen? Stopper ekspresstoget på Drammen? Nei, bare lokaltoget stopper der. Nei, bare lokaltoget stopper der. Da tar jeg lokaltoget. Da tar jeg lokaltoget. Bra valg. Det går om 15 minutter. Bra valg. Det går om 15 minutter. Takk for informasjonen. Takk for informasjonen. Ingen årsak. Ingen årsak. Trenger barn billett? Trenger barn billett? Hvor gammel er barnet? Hvor gammel er barnet? Han er 5 år. Han er 5 år. Da trenger han billett. Da trenger han billett. Hvor mye koster barnebillett? Hvor mye koster barnebillett? Halv pris? Halv pris? Så 20 kroner. Så 20 kroner. Ja, akkurat. Ja, akkurat. Kan jeg kjøpe 2 barnebilletter? Kan jeg kjøpe 2 barnebilletter? Ja, hvor mange barn har du? Ja, hvor mange barn har du? Jeg har 2 barn. Jeg har 2 barn. Det blir 40 kroner totalt. Det blir 40 kroner totalt.